dag så skal vi ikke gjøre så stort enn å dra til skole, altså bassenget på skolen. Skolen har, har et eget basseng, så vi skal benytte oss av det. Siden det er leader's choice, som vil si at liksom, du kan bestemme selv hva du, hva du vil gjøre, men lederen må akseptere om det er riktig måte, om det er greit da, eller ikke. Så skal vi på skolen i dag, og så skal vi ha neonparty i kveld. Siden det skulle egentlig være sånn maskerade, eller sånn mystery maskerade. Så vi fikk heller lov til å dra på neonparty, som er siste neonparty på trøyklubba. Så ja, så dere får bare følge med videre. Mandag 15. juli, og vi har skole, så skal vi på stranda, og så skal vi på kino i kveld. Jeg har tatt noen dager i pause fordi jeg følte det ikke var veldig mye å gjøre, og heller ikke mye å vlogge. Så det vi gjør på skolen i dag er at vi skal da filme en video for oss selv, som er sånn, ja, litt sånn rare greier. Og så skal jeg da etterpå dra kjapt for å møte noen som drar i dag, hjemme i dag. Det er tre ukersgruppa fra 26. juni. De drar. Det er noen som allerede har dratt, og så er det, ja. Skal jeg si ha det til resten som drar etterpå. Så ja, dere får bare følge med videre. Nå er vi i Newport Beach. Vi kom akkurat, eller vi kom for sånn et kvarter, 20 minutter siden. Ja, i sted så dro treukersgruppa. De skulle dra hjem. Så jeg sa ha det til dem da. Ja, men vi skal være her til kvart på fem. Og så skal vi ta bussen tilbake til campus. Og i kveld skal vi på kino, som jeg sa i sted. Og da skal vi se Spider-Man. Her er gjengen. Og så bak der. Ja.
tilbake til en ny video. I dag så har vi graduation. Som vil si at vi har liksom siste skoledag i dag da. Og så skal vi opp om i kveld. Så jeg tenker vi vil vlogge det. Kristin, hva skal vi gjøre med MyTip-videoen da? And for Norway, Sweden, and Denmark, tusen takk.